Så du hvordan Amalie kledde deg? Hvor teit, så overdrivet. Jeg vet en fordel for å skule inn for at skoleuniform. Og tror jeg flere folk er her, jo finere blir hun. Hørte du hva jeg sa i klassen i går? Ja, hun smisker sammen med læreren. Bare for å få bedre karakterer. Smisker jeg. Hysj, det er jo. Hei, Amalie. Så kult å se deg. Takk. Hva snakker dere om? Jeg litt om TV. Så jeg en film med Paradise Hotel i går. Han var digg, ass. Skikkelig hot. Ok, jeg fikk ikke tid å se det i går. Måtte lese historie. Men jeg har kjøpt en ny genser. Vil du se? Å, så fint. Hvor kjøpte du den? Den kom i posten fra en butikk i London. Den var ganske dyr. Men pappa sa jeg skulle få den hvis jeg gjorde det bra på engelskprøver. Jeg syntes jeg var tjent inn at alle lesinga. Litt finere enn det vi kjøpt her, liksom. Det var drittfint. Skikkelig drikkul. Drittsøt. Jeg tror jeg har blitt på det. Jeg går til å prate med han. Men jeg skal alltid bruke disse teit skuldrene. Det virker som at hun fortsatt er på skole og vi er her i gata. Kan vi stikke? Ja, men... Nei, god morgen, Malin. Hei, lærer. For en fantastisk lørdag. Jeg skulle vært og strekke på beina her oppe guri tidlig. Ja, du er alltid så arbeidsom. Jeg har sett her oppe på morgenkvisten og lest en utrolig spennende bok om planteliv på Madagaskar. Hva er forresten hovedstaden for Madagaskar? Antananarivo. Husker du det? For slånklasse skulle du lært det da. Det er spesielle med planteliv på Madagaskar. Unnskyld, lærer. Men jeg må virkelig gå. Mamma, melder om at jeg kommer hjem og passer bestebrøden min. Ja, Malin, du er nå alle den typen vi kan regne med. Vi får prate med det. Ha det. Farvel. Det er jo hestemøk overalt i gata her jo. Jeg er så lei av hesteeiere aldri fått dytt med seg. Ja, eller hestene. Hvis jeg hadde et hest, skulle de montert soppsekker bak halene, så møk hadde blitt samlet opp med en gang. Hestefolk er svin. Det er jo ikke sant nå. Unge mann, Hallais. Er det ikke nok forsøpling her i gata? Hæ? sneip deg ut, sneip deg. Hva bryr dere til? Er ikke du for ung til å røyke uansett? Er ikke dere to for gamle og skrukkete til å vise dere gata i dagslys? Det er det verste. Kom her. Kom her. Ungdommen opp til dags, svin deg. Hva var det? Unnskyld meg. Gammel dame på vei. Kan dere komme dere til siden så jeg får plass? Hva? Det er kø her med to. Ja. Det driter jeg i. Jeg vil ha is. Hvis du bare kunne komme litt til siden. Hva er oppførsel her? Is! Is! Hva venter du på? Det er kule med klokkan. Ja, dessverre ikke klokka. Ikke klokkan. Det er diskriminering av eldre. Skaff med klokkanis. Ja, men. Tror du bare kan bølle fram på den måten? Vent bak, jeg skal bak. Bare vent litt. Kan vi se. Kan du holde det? Du kan bare henge deg i rommet hvis. Forsiktig så du ikke skjærer deg på ufarlige plasser. Den er selvsagt glad. Forsiktig så du ikke skyter noen andre enn deg selv. Nei, hvor var det jeg skulle ha tak i? Der. Ser dere hva det her er? Et papir? Ja, et papir. Og jeg er ikke redd for å bruke det. Vet dere hva for fryktelige papirkutter får et slik ark? Pass dere!
Hvordan står det med isen din trenger mål bak bjernen? Ett ord, en på. Ett ord. Ok, hør etter alle sammen. Vi har et budskap til dere. Kom nærmere. Vi har reist ned fra en annen verden som dere kanskje skjønner. Vi kommer fra en planet dere ikke har oppdaget ennå. Vi har bare vært der ganske kort tid, men for å være ærlige, vi liker ikke det vi ser. Dere mennesker er avskyelige skapninger. Det er jo å protestere! Stille! Jeg snakker om krangling, forurensning, dårlige venner, mobbing og baksnakking. Egoister, krig og drap, sure bussjåfører. Det er sant. Sure bussjåfører er svineri. Stille! Det tror jeg er så avansert og at jeg har kommet så langt. Men i forhold til min rase er dere bare skadedyr. Det her er ikke klokt. Å møte fram at det skulle være et historisk øyeblikk, men så handler det bare på fæle ved av vitsen. Og det er ikke så langt for å gi seksjon til å leve, kanskje? Nei, tvert imot. Vi viser oss for dere for å fortelle dere at dere skal dø. Alle sammen, snart! Dere må gjerne prøve å angripe oss igjen. Det er forståelig. Alle vil forsvare seg. Men de ser at vår makt og våre krefter er mye større enn dere er i nærheten av. Dere har 1 uke. Hva? Dere har 1 uke på å tenke over livene dere har levd, og på å forberede dere på slutten. Bare ei uke. Og da er vi snille med dere, synes du. Ja, dødsseriøst. Vi har mange, nesten hele rom for den beskjeden samtidig. Vi skal bare ta noen siste stopp i Kjølsdalen og Torheim etterpå. Dere har 1 uke. Bruk tida så godt dere kan. De er borte. Jeg mente familien. Mamma og pappa. Skal ikke passe på kiosken? Hvem bryr seg om Isak og Jorda skal runde der? Kan jeg ta en is, da? Jeg kan lage om du vil. Jeg har viktigere ting å tenke på nå. Ja, hvorfor gå inn til de andre her? Jeg er langt vekke. Ned til norsk eller Russia? Nei, jeg er fra Slovakia. Har bare vært på vei til noen måneder. Hva gjør du nå? Vet ikke, men det blir vel umulig å reise hjem når hele verden er i panikk. Jeg får vel bare nødt til å være her på vei til enden skjen. Jeg var lite her med mannen min døde. Det er 5 år siden nå. Og jeg kan ikke sitte hjemme og glane i veggen. De kan mye bedre på folkelivet i gata. Jeg er fra Sverige, har ingen familie og kjenner ingen akvarier. Hva med deg, pojke? Skal ikke du gå hjem til dine foreldre? Jeg? Nei, jeg klarer meg selv. Ja vel? Samme her, ugift og alene. Det er bare jeg som vil dykke i gata en gang til et tomt hus. Jeg blir sikkert bare trist av alle bøkene jeg aldri får sjansen til å lese. Jorda skal legges øde, og det du tenker på er bøker. Hvor fjernt vil det gå an å være? Bare spyder du, Sjala. Skal du ikke hjem til kattene dine? Det skulle jeg ha gjort. Om ikke rampen i Prestemarka hadde drept alle sammen. Hæ? Har ikke drept katter inne? Hvor sykt må det bli? Alle 5 kattene mine forsvant i løpet av noen uker. Politiet fant ikke ut noe, men jeg frykter at noen har tatt livet av dem. De er uansett vekke. Jo, det er sant poeng. Vi mennesker oppfører oss ofte forferdelige. Men vi fortjener ikke dø av den grunn. Hør, venner. Jag har en idé jag vill säga er. Ni ser, jag är en rik man och har ett privatfyr som står på andan. Jag kom bara hit till dig för att fiska lite lax och skulle egentligen snabbt vidare. Men er det veldig rik? Va? Ja, inte att det betyder så mycket nu. Men här står vi, ett gäng med människor som inte orkar gå hem när tragedien ramar oss. Nei, hvem som gidd? Min idé är, vill ni bli med mig på en resa? En reise? Bort til Slovakia? Jeg har ikke tenkt til å bruke mine siste dager i Slovakia, om det er det du tror. Nej,
Hør her. Jeg foreslår at vi den siste veckan i vår liv drar på en rundrese i verden. Vi får alle velge en plass å Teresa, og vi bruker en dag på hver plass. Interessant. Det er nesten på film. Eller teater. Alt er fullstendig frivilligt, förstås. Ni har kanskje andre greier vi gjør i stedet, men om vi tar et snabbt beslut, så åker vi med det samme. Jeg er med. Hvorfor ikke det vil? Skal ikke bare komme oss og gå da? Gå først. Laban, kan ikke bare forlate faren din? Nå ser jeg skal gi meg til mot i gata, så kan du snakke med meg selv. Laban, betyr du ikke med hjemme, eller? Vil ikke. Hallo, alle andre gått hjemme, betyr du ikke med? Vi foreldre her og bryr deg i det hele. Jeg satt hjemme og så på repriser av Champions League-finalen fra 2006. Da ble ekstra nyhetssending på alle kanalene. Jeg trodde først var i koloreklamen, ja, men det var ikke ekte action ut. Jeg gidder ikke være hjemme hele den siste veka av livet mitt. Jeg vil på tur. Gi deg, du skal hjem med meg. Nei, du har jo bare sittet hjemme i årevis og drukket øl og sett på fotball på TV. Jeg fortalte mange ganger at hvorfor jeg ikke gidder å være hjemme, men du vil jo aldri høre. Jeg trenger ikke stå midt i gata og snakke om sånt, kom an. Nei, jeg blir med svensken. Han tar oss med på en siste oppleving verden rundt. Vil ikke du være hjemme på en de siste dagene? Nei. Alright, men hvis Laban skal, så skal jeg gå, hva? Det er greit. Vi har noen flere ledige plasser. Bli med og hjem. Bra vecka tillsammans med din son. Flott! De ser ut att behöva det. Særlig. Hør, så her gjør vi det. Vi har nu 6 lapp. Va? Kan jeg også få lov å være med? Hilsen Hildegard. Kan du ikke tåle? Ja, hvorfor ikke? Du kan jo være med. Hvem var der? Alle har sett på et før. Sikkert med stryk. Eller femte. Da er vi 8. 8 personer, 7 dager etter. Dårlig matematikk. Det er greit. Jag är en gammal man som har upplevt mycket. Jag vill göra detta för er och behöver inte välja ett resmål själv. Ni 7 får ett val vär. Nei, bare sjenerende, mann. Jag har nu 7 lappar med tal på. Ni träcker en lapp vär och så reser vi runt efter loddträckning. OK? OK. Har alla fått en lapp? Ja. Vem var nummer 1? Yes! Det er meg! Jeg bestemmer først. Typisk. Och vad vill så ni, min goda Jimmy? Barcelona, kamp nå. Endelig Messi, here I come! Du er så barnslig! OK, då drar vi. Till Barcelona först.
Har du åpnet? Noruegos? Norwegian, yes. Buenos dias, senor. Buenos dias. Do you speak English? Har du til oss? Ja, vi åpner nå, bare kom. Ok. Ja, nei. Dere kan bare komme ned. Vi får frokost. Rett ned på gata her ved siden av hotellet. Ja, ha det. Barcelona! Barca! Du er så katt på engelsk. Hvor er du? Ja, siste sjanse, vet du. Jeg hadde så lyst til å se en Barcelona-kamp for i går. Siste sjanse, ja. Du, jeg har bare fått tak i en eneste billett. Vet du hva en plass der jente? En billett til tidenes siste Barcelona-kamp. Umulig. Impossible. Nei, det er svart. Så er det nok. Hei. Hei. Hvor er det andre? Gamle kan dra på året. Nå har jeg sett kjerke eller noe sånt. Jeg har lyst til å se. Har de dratt? Jeg kunne gjerne tenkt meg å se den kirka. Da var det dessverre for sent. Men det var litt tidligere, vet du. Slutt da. Du får kjøpe en turistbrosjyre om den kjerka. I dag har vi en fotballkamp å være på. Du er utrolig interessert i fotball, du. Det er en veldig spennende kamp i dag. Barcelona ligger 1 poeng før Real Madrid på tabellen. Og hvis de vinner i dag, så er det fortsatt være best. Barcelona. Ha, vi har mye bedre fotballag i Slovakia. Særlig. Men jeg skjønner ikke at du synes tabellen er så viktig, siden sesongen ikke blir ferdigspillet uansett. Fotball, fotball, fotball. Du tror det var mye fotballprat her hos oss opp igjen året. Jeg hadde jo håpet du skulle bli interessert etter hvert, men da har jeg drevet med alle slags mulige andre ting. Sorry, pappa, men jeg synes ikke at fotball er så interessant. Og da har ikke akkurat giddet å spille sjakk med meg heller. Sjakk du liksom. Ha! Jeg skulle så gjerne hatt med på den kampen. Jeg har bare fått tak i en billett. Kalberna har sine kontakter, men jeg klarte likevel bare å skaffe meg inn. Det går bra, pappa. Jeg kan finne på noe annet sammen med Charles Amelis og Hildegard. Men du, da var jeg tenkt litt på det som skjedde før vi får på reise. Tenk at du vil stikke ifra din egen far. Klager, pappa, men jeg var bare lei. Begynner å skjønne det. Så derfor har det vært flott om vi kunne gjøre noe i lag for en gangs skyld. Gå på kamp, for eksempel. Ja, men vi kan ikke bare trylle frem en ekstra billett. Unnskyld meg. Hva skal det være? Bare et glass vann. Jeg er ikke sulten. Har dere strutsomelett? Strutsomelett? Nei, så spesielle ting har vi nok ikke. Vi har bare forskjellige typer tapas. Nei, det er ikke så mange som har det heller, siden for det minner meg om Slovakia. Da skal jeg bare ha et glass vann i går. Bare et glass vann? Gratis vann? Det går bra, det får sent å gå på kurs uansett. Har du skive med det godt i? Jeg etter bare den. Hæ? Nougatte? Tydeligvis ikke. Nei, da kan jeg bare få et glass med vann jeg også. Men med sitronskive oppi. Sitronskive. Avansert. Kanskje du vil ha glasset servert på gultallerken, altså? Og du, senorita? Madre mia. Ble ikke han ubefullskitten av? Jeg gir meg blaffen i alt, og jeg er ikke redd for å få sparken lenger. Det har ikke jeg heller vært, slik som ting er. Jeg ordner det. Hva ordner du? Jeg fikk tak i en ekstra billett. Du blir med på kampen. Flott, pappa. Jeg blir gjerne med på kampen, siden det er så spesielt for deg. Og så er det jo på en måte din dag i dag. Men hvordan fikk du tak i billetten?
Jeg fikk til en liten byttehandel. Jeg tror vi må gå nå. For et oppstyr ble. Hva som skjer? Det ser ut som at dere har mistet noe. Skal vi gå, Laban? Hva er det som skjer her? Skjer? Det er ingenting som skjer. Hvorfor tror du vi skal på kamp? Du var på do samtidig som den mannen. Skjedde det noe der? Har vi ikke gjort noe? Hva tror du om meg? Seriøst, skal vi gå nå? Mistenkelig. Pappa? Ok. Jeg skal sjakkspille med en tusen småting. Ja, jeg lånte billetten som så stor pizza. Jeg er ikke så stolt av det, men jeg gjorde det for dyrt. Det er så typisk deg. Tror at jeg vil gå på kampen med en stående billett. Gi han tilbake. Gi han tilbake? Ser du jeg kan? Det ser ut som en grisvakt når jeg skjønner hva jeg gjorde. Ta ansvar. For en far du er, gi meg billetten. Jeg vil aldri gjøre noe i lag med deg. Og du skal være en sånn superegoist. Du sa at du stjal billetten for min skyld. Samtidig så går du ut over helt uskyldige folk. Jeg vet, jeg vil bare si henne. Laban, jeg vet du skal ta den billetten jeg har den. Du vet at jeg ikke er interessert i å gå på kampen. Nei, men du vil nok tro at jeg har lyst til å skjerpe meg. Bare ta den billetten og gå på kampen. Skaff deg en drosjereis. Sikker, du får det om du vil. En billett i tidenes siste Barcelona-kamp. Det går greit, pappa. Ok, vi er ferdig. Men vi snakkes mer etterpå. Ja. Taxi! Det hadde jeg aldri trodd om Jimmy, at han ville offre den store fotballkampen for at du kunne gå. Nei, det var noe nytt. Det er aldri for sent å forandre seg, vet du. Kanskje ikke. Jeg vet at Hildegard ikke kan snakke, men hva er det som stiller etter Kjella? Nei, jeg sitter bare her og tenker. Og hva? Ser ut som folk bare går i bevisstløse rundt. Mennesker har bare noen få dager igjen å leve, og så snakker de om så mange uviktige ting, som for eksempel fotball. Alle har vel sin egen måte å takle ting på. Så positiv du da. Du skjønner sikkert hvor jeg vil når det er min tur å velge. Ja. Men i morgen er det din tur å velge, Shala. Hvor skal vi da? Jeg vil til San Francisco, faktisk. San Francisco? Hva vil du der? Det får dere skjønne når du kommer dit. Ja, men skal ikke bruke dagen i dag til å se oss ut i Barcelona? Ja. Jo, vi går. Noruegos estúpido. If you're going to San Francisco,
Hva alle dere skal på bru? Hvorfor skal alle hit? Vet ikke, men det er sikkert tusenvis av folk her. Det må være noe spesielt med denne brua. Brua har et lite under her. Golden Gate Bridge som heter. 2,7 kilometer lang, 4 år å bygge, og så ferdig i 1957. Brua er 27 meter brei, 227 meter høy, og vanligvis passerer omtrent. Nå! Kan dere få en nerven til kjeft? Jeg tenkte så gå ut av hurtla til Barcelona tapte i går. Unnskyld, jeg grinete. Det ble bare litt vel mye interessant informasjon for læreren. Kan jeg se Sjala noenstans? Nei, forsvant bare. Sjala, hvor er du? Det er utrolig mye folk her. Det er jo umulig å se noen biler. Der er hun! Hun står på rekkverket. Sjala, kom ned, det er jo livsfarlig. Kom, skal jeg hjelpe deg ned? Ja, her vil det sitte 5 meter rett ned. Det er faktisk ganske skremmende informasjon. Nemlig. Gi meg hånden, Sjala. Jeg er ikke interessert i noe hjelp. Hva tøyser med? Jeg kunne ikke fortelle dere det. For da ville dere sikkert prøve å stoppe meg. Men jeg kom hit for å få en slutt på hele tragedien. Jeg hoppet i havet, så trenger jeg ikke bry meg om noe mer. Aha, nå skjønner jeg. Golden Gate Bridge er et av verdens mest berømte plass for folk å ta livet av seg. Fram til nå har det 1200 mennesker. Vi har mye så finere plasser å ta livet av oss i Slovakia. Du behøver ikke gjøre dette, Sjala. Det må finnes bedre måter å takle sjokket du har fått av romvesenene på. Det er ikke bare romvesener. Det er så mye som har skjedd i det siste. Hva nummer er det? Nummer? Hva mener du? Er det din tur? Min tur til hva? Til å hoppe selvsagt. Det er derfor vi er her alle sammen. Hva? Har alle vi er på broen tenkt å hoppe? Ja, alle sammen. Derfor må vi ha et visst system. Dette er den beste plassen til å hoppe, for nesten alle TV-kamera peker hit. For noen av oss er dette den siste sjansen til å komme på TV, så vi tolererer ikke snikking i køen. Jeg visste ikke det. Jeg har ikke nummer. Ja, da får du gå ned, trekke kølapp og stille deg bak først. Kom ikke nær meg. That's one crazy cat woman. Kan vi ikke løse det her, Sjala? Jeg er alene i verden. Kattene mine forsvant. Skapninger fra verdensrommet skal ødelegge hele jorda. Hva har jeg egentlig igjen å leve for? Du er ikke alene, Sjala. Du er jo oss. Jeg kjenner dere knapt. Jeg har jo nettopp møtt dere. Men da må jo du bruke litt tid på for å bli bedre kjent. Reiser var akkurat slike ting som å skape nye vennskap. Hva er vitsen? Har jo bare noen få dager igjen. Men visste du hvor tid som det før romvesenene kom? Nei, man vet jo aldri når til man skal dø. Ingen visste hvor tid de skulle dø, men likevel levde vi så godt vi kunne, skape oss vennskap. Forelske oss, lage familie, nett filmer og musikk. Vi visste ikke hvor lenge livet skulle vare, men vi gjorde det beste ut av de dagene vi hadde. Kom ned, Sjala. La oss ha det bra de siste dagene vi har igjen. Ta sjansen til å kjenne nye venner. Oss. Ja, ok. Som Helene og Unge Frøken Beis er det snille til ned for Hekkbakke, så skal jeg hjelpe. Kjære Sjala. Vi skal godt til det i de siste dagene i minste. Jeg skal prøve å være positiv, selv om det er vanskelig. Vi har forhåpentligvis noen fine opplevelser de siste vekkene i dag. Vi vil at du skal være med hele veien, Sjala. Takk, Karl-Berner. Takk alle sammen. Det er flott å vite at det faktisk er folk i verden som faktisk bryr seg om meg. Det har vel egentlig vært et av problemene mine tidligere. Hva var det Hurtberg mente med Unge Frøken Beis? Det er jo det jeg heter. Beis er etternavnet mitt. Så det betyr at du heter Sjala Beis? Tror jeg har hørt den vitsen i løpet av livet mitt, eller? Sjala Beis. Nei, nå altså. Men alle de andre, mener ni virkelig at de skal holde ut med å hoppe? Kom deg til sidegangen, så kan du få litt fortgang av køen. Men hvorfor? Har ni ikke bedre plasser å være? Vi er ensomme. Hva? Vi er ensomme. Alle sammen? Ja, alle sammen.
ganske merkelig og ironisk at det stod tusenvis av folk her og sa at de er ensomme. Kan ikke dere vise deg ensom i lag? Hva var det? Jeg kjenner godt litt om ensomhet. Mannen min døde for noen år tilbake. Men denne veka så ser jeg at det lever som jeg aldri gjort før. Eller du mener at det aldri er for sent å skape noe positivt ut av livet, uansett hvor kort tid man har igjen. Hva med å lage en siste stor blyfest for alle som er her på brua? Jättegod idé! Ja, vi kan jo dra ned til byen, kjøpe siste rest til lillebus, ligge til et gigantisk lydanlegg og danse 3 dager og 3 netter. Vel, jeg er ikke helt slik jeg vil bruke de siste dagene mine, men vi er jo alle forskjellige. Hva sier det, folkens? Skal vi enige om at vi lager verdens største brufest? Jeg skal ikke gjøre klær for noe. Det er også lettere at folk må ut oss. Ja, en fest er definitivt bedre enn å ta livet av seg, ja. Du tenkte ikke også ta livet av deg etter at Barcelona tapte i går heller. Ja, nei, Laban. En interessert i fotball, så må du tåle å bite noen tatt i den. Ja, hvem er neste? Det er ikke min tur. Jeg er nummer 7. Men jeg vet til Hollywood, og det er jo nabobyen. Så sparer du til reisetid og en av som bytter med meg. Ingen? Nummer 3. Takk, Ilgar. Ok, da åker vi. Hollywood neste. Takk til deg, Mr. Wikipedia. Lærlig folkeskikkelig bølle. Amerikanske filmstjerner. Ha, vi har ikke større filmstjerner i Slovakia. Men hvorfor er vi ikke musfatterstjerner? Det er ingen katter her, som Tom og Jerry. Det er diskriminering. Alle har sine egne favoritter. Det er ikke plass til alle sammen her. Det har alltid vært en stor ære for å navne seg denne gata. Oh my god, Justin Bieber! Hvem er Justin Bieber? Eleanor, Justin Bieber, verdens største popstjerne. Du må vel ha hørt om han? Nei, han er så ung. Preston! Dear fans, listen to me. Som du vet, så har jeg ikke fått en stjerne og fortjener deg på Walk of Fame. Ja, fans, det er ikke rett. Det er klart jeg skal ta stjerne her, jeg også. Derfor passer det utrolig dårlig at du skal gå under rapportet nå. Det hadde vært mer passende og noe mest men tatt det etter jeg har fått stjernen her. Justin! Ja, takk. Derfor har jeg, via den amerikanske presidenten, sendt en melding om dette til romvesenet. Jeg venter svar på 10 som helst. Thank you. Hello?
Yes? Yes? No? No? By Michael Jackson's grave, that's terrible. Thank you, and good night. Take care, folks. Bye. Listen, jeg hørte ikke på han. Selv om Justin kan berge oss, så er det ingen som kan det. Er du fornøyd nå? Har du sett det du ville se? Ikke mas i min, jeg får se litt av dagen igjen. Ja, men hvis Ellie nå blir litt fortere med det hun har tenkt å se, skal jeg få litt tidligere til Laban sin plass, og han kanskje enda flere opplevelser der. Det går greit, pappa. Vi trenger ikke så pushe på Ellie nå. Excuse me, sir. Sir? Thank you. Jeg skal spille psykiaterrolle på flere år. Jeg jobber som servitør og butikkpersonal for å overleve. Kan vi ikke bare få alle ei siste forestilling til Klerigata? Hva sier du? Den er for godt. Vi ber rolig nå til det trykker. Jeg har ikke fått ut noe på 5 dager. Kult! Gateteater i selveste Hollywood. Jeg vet ikke om det er tid. Jeg vil ikke egentlig få gjort før vi får videre. Hva da er det nå? Jeg skjønner, jeg sender en melding til gammel kjenning av meg. Hvem er det, Elinor? Nei, bare en gammel slekting som flyttet til Hollywood og ung for å bli filmstjerne. Er hun berømt? Han var med i noen kjente filmer. Nei, jeg har nok dessverre ikke det. Hvor tid skrev du til noen tårn? Jeg ser rett og slett sånn her på Walk of Fame i dag, men det ser ikke ut som det dukker opp. Jeg forstår at du måtte være litt besviken, eller? Ja, jeg er kjempeskuffet, men jeg prøvde minst å ta kontakt. Håper ikke skuffet over hele Hollywood ennå. Dette skulle være likevel. Skuffet over Hollywood, nei? Jeg mener folk som denne Justin Bieber. Bieber! Ja, jeg liker nok svenske romvesener som har samme det. Og når vi ser på disse stakkarene, så skjønner vi ekstra godt hvor mange mislykker karriere må være her. Ikke bare statsflytter her. Tror jeg innbilder meg det? Jeg er middelaldrende på 60 år. Virkelig? Jeg trodde du var mye eldre. Hysj, pappa. Ok, jeg er over middelaldrende dame på 70 år. Jeg har alltid visst at det ikke har vært like fint og glitrende å se på TV-skjermen. Tror ikke jeg er dum? Takk for den! Men poenget er uansett hvor mange som mislykkes her, så har filmfolk har klart å skape store filmer for folk i over 100 år. Du har jo sett mange filmer alle sammen. Ja. Du forstår, eller? Det er jo ikke bare film, men også musikk, teater og maleri. Alt det vakre vi mennesker har skapt i våre liv. Ja, men det er greit. Det er over tiden nå, og det ser ikke ut som slektningen min dukker opp. Og Laban er neste vei. I morgen drar jeg til østkysten av USA. Jeg vil gjerne til Disney World. Men jeg fikk en tanke. Siden vi nå er i Hollywood, har fått tilbudet og snakket om film. Kan ikke vi la disse stakkars skuespillerne vise oss noen scener fra filmene? Ja, kan ikke vi det? Vi har jo tid. Du har noe julebrus igjen i sekken fra i går, ikke sant? Jo, noen flasker igjen. Jeg med deg. Hvor kjekt. Hva er det for svele? Det sa jeg ikke. Dere får se. I am the king of the world! Titanic. En av mine favorittfilmer. Hvor mange tårer ikke grønne meg som har sagt den? Stakkars folk. Bare ulykker på folket på Titanic opplevde. Spill en annen film.
mange som har lyst til å besøke Disneyland en siste gang. Det er jo skjete og lukket overalt, og halvparten av karusellene er ødelagt. Ingen gidder å fikse noe som helst lenger. Det ser ut som det er totalt kaos borte i Tollesekiosken. Ser du hun på det for kjøpt noe? Nei, han er vel en eller annen plass i Folkehavet. Går det bra med deg, Hildegard? Jeg håper du har en OK tur, du òg, selv om du ikke sier så mye. Men Hildegard er sur på oss. Du trenger ikke vise fingeren til oss for det. Åh, jeg tror det er en stund du var sur på oss. Men alle på jorda kan jeg tommelen opptegne. Skulle du tro du var fra en annen planet? Jeg vil hit! This is a nightmare! Vi kan ikke være flere plasser samtidig. Kanskje vi er til noen ganger i lag? Jeg vil gå lenger! Åh, så er crazy! Jeg vil til spøkelsen. Jeg vil følge på det selv. Stakkars mor. For et mareritt! Folk er som ville dyr. Nå er det 20 minutter i kø bare for å vente på en kalde pølse og varm cola. Måtte nesten slåss for å ta i ketchupen. Jeg prøvde å fortelle om faktum køkultur, men det var den merkelig nok bare meg aggressive. Takk, Hilbel. Vi er sultne alle sammen. Disneyland? Ha, vi er mye større. Nei, hva er vitsen? Dere tror vi alle får med uansett. Spøkelseshuset. Jeg har aldri vært så redd før. Men Elinor, det var jo bare dere og hvite laken. Inte barn blir rädda av de där sakerna en gång. Jeg tror jeg skulle dø. Jeg besvimte nesten. Elinor datorn. Jag trodde han hade fått hjärtestans. Jag måste till och med mun-till-mun-metoden. Ja, koseliga sceneprövningar kan jag ha varit med på. Andra gången Elinor datorn så bara slog jag några gånger i ansiktet så vaknade hon av besvimelsen. Men jeg synes at det er mye lettere å være med bedre måte på barna andre gangen også. Bare slapp av nå. Jeg har undervist i hjertelungeredning over 30 år. Hvis det skulle falle med, kan jeg kjapt fortelle noe om hvordan det skal verke deg. Takk, Hilper. Men jeg synes nok at den svenske metoden er best. Har dere sett Jimmy og Laban noen plass? Dette er jo et Labans lag. Jeg håper han koser seg. Ja, det står ikke Paris i det siste visrunde. Hvis vi kommer til en matbytte etterpå. I morgen er det din tur til å velge reisemål, Melis. Hvor vil du? Jeg vil hjem til Slovakia selvsagt. Ja, selvsagt. Det burde jeg tenkt på. Jeg har hatt det bra de månedene jeg var på Eir. Men jeg var der bare for å arbeide, og jeg savner familien min veldig. Så flott at du får de siste dagene med det du aller mest glad i. Ja, og dere skal også få møte deg. Dere er hjertelig velkommen til å møte familien min. Kjenner deg mor mi rett, så lager en stor middag med alt det beste av slovakisk mat vi har. Uten dere, og uten deg, Kalbere, så hadde jeg aldri fått sjansen til å se deg igjen. Vi vill gärna träffa din familj, Melis. Vi har talat så mycket om det. Du måste vara mycket glad i det. Ja, veldig. Før i tida, da det var ganske vanskelige tider hjemme. Etter far mistet jobben, og vi lurte på om vi måtte selge huset, og jeg gikk på skolen i Slovakia. Og vi fant ut at den beste måten å beholde huset på, er at jeg skal reise utenlands for å få en jobb. Og så vet det Norge og Eir. Ja, tilfeldigvis. Jeg har
Jobber hardt og lært norsk underveis. Hør her. Ikke vær helt kommod. Kommod, ikke sant? Ja, vi har vært publikum inne og jeg på moderne koppgammel, der jeg tok så mye som å få meg ut. Ja, du er bra. Det hørte ofte fra eleverne. Jeg er ikke kommod. Hva betyr kommod? Ikke spring. Da er jeg så pengene. Nå igjen. Jeg er så glad alt dette er snart over. Vi kan stå en halvtime i kø bare for å kjøre karusell i 5 minutter. Ja, det har gått ned på tide, så har vi slik at flere skal få kjøre. Har du det artig, Lavan? Ja, jo. Jeg hadde vel kanskje trodd at det skulle være litt artigere. Men nå har de sluppet inn ekstremt mye folk. Reparerer ikke karusellene. Maten er tvilsom. Ja. Det er vel ikke rart noe som at de bryr seg mindre, noe som de snart skal stenge for godt. Litt ferdig på skolen, så går jeg og stiller til kø med berg-og-dal-bane. Nei, jeg tror ikke at det er gitt, pappa. Nå har jeg vært her og sett og prøvd litt. Og jeg synes egentlig at det er nok nå. Jeg vet at du valgte Disney og var ferdig å snakke om det da du var liten. Ja, men nå er jeg 15 år, så noen av disse tingene er rett og slett for barnslige for meg. Her er jo ting for alle aldre, men jeg skjønner hva jeg mener. Du vokser fra Donald-blad lenge for alle andre barna. Ja, Jeg fortsatte jo å kjøpe det, men det var til slutt bare jeg som maste. Donald og fotballblad, ikke sant, pappa? Alt en voksen mann trenger å vite. Vi går bare en siste runde i parken. Blir du ikke med? Nei, bare går dere. Vi blir her. Nei, skal ikke vi gjøre til den siste karusell? Nei, kanskje bare sitte her da. Ok, i dag er det i hvert fall du som bestemmer. Men du, Laban, jeg har tenkt litt. Og jeg vet jeg aldri har vært så flink å ta det på alvor. Og jeg har ofte vært sur og bare stengt meg inne på rommet. Burde være flinkere å snakke sammen om skikkelige ting. Men det er ikke det jeg er flinkest til, så. Det er ikke alltid det viktigste er å finne akkurat de rette ordene. Det viktigste er ofte å vise at vi prøver. Vi snakker for eksempel aldri om mamma. Ja, det er det aller vanskeligste for meg. Jeg kan ikke huske sist vi snakket om henne. Det er jo nesten så du bare glemmer henne. Glemmer hun? Aldri. Jeg tenker på henne ofte, nesten hver dag. Men det er ikke noe jeg synes det er så enkelt å snakke om. Vi burde det. I alle fall nå. En siste gang for alt er over. Ja, men ikke her og nå. I Disney World. Jeg lover at når vi kommer hjem, så skal vi ta frem de gamle fotoalbumene, og så skal vi se gjennom bilder og snakke om hvordan jeg husker mamma. Jeg har ofte bladd gjennom de albumene. Jeg òg, men vi har aldri gjort det i lag. Nå er det på tide. Flott, pappa. Vi kommer ikke til å sladde til noen om de vi snakker om. Men nå, du, Laban. Jeg har med noe vi kan gjøre på til andre kommer igjen. Hva er det? Nå får vi se. Er det et sjakkspill? Går du rundt med et sjakkspill i ryggsekken? For de skyld, selvfølgelig. Jeg ble litt flau da vi var i Barcelona, og du sa til de andre at jeg aldri har spilt sjakk med deg. De setter faktisk sjakkspill på fotballkampen. Se, Messi er kongen i svart, og Cristiano Ronaldo er dronning i hvit. Kult! Et sjakkspill med fotballspillere som lykker. Kult, he? Da kan du lære meg på sjakk, så kan jeg snike inn litt fotballprat imens. Hva farge er det du vil være? Hallo, klart det å være Barcelona. Still opp blikken nå. Etter du har gjort mamma. Ja, men jeg finner ikke noe. Ikke heller. Har dere sett mamma? Det var her vi så henne sist.
Hva ser du som springer går for seg selv, når det er så masse folk her? Nei. Slapp av, hun kommer sikkert tilbake. Vi kan jo vente her til hun kommer. Der er dere. La meg, jeg skal aldri stikke av igjen. Mamma! Jeg begynner først. Nei, du sa at du skulle være svart og alltid hvit som begynte. K. Gøy! Du er så barnslig! Snakke engelsk, så vennene mine fra Norge og skjønner hva vi sier. Tenk, jeg fikk se dere igjen. Dere må takke Carl Werner. Uten han hadde jeg aldri klart å komme meg hjem igjen. Dette er mor. Dette er far. Han kan ikke engelsk, så jeg må oversette til og fra slovakisk for dere. Dette er søsknene mine. Og dette er tante Pauline. Bare kødda. Hun er ikke tante mi. Hun er en struts. Ja, det skjønner jeg meg sammen. Vi kaller henne bare tante, fordi noen andre i slektningen vår kan være litt nebbete. Og hun minner oss om dem. De bor forresten i Bratislava. Bratislava er hovedstaden i Slovakia, som har 5,5 millioner innbyggere. Bratislava ble opprettet i 1993, og Slovakia ble delt i 2. Andre storbyer Jeg kan ikke mer alle vært før. Har du alltid en strutsemusikke? Ja, akkurat som en hund. Og dessuten får vi fantastisk flotte og store egg fra tante Struts. De kan trygt si at vi et mye egg her i huset. Vetera! Far sier at middagen er klar, så vi kan sette oss til bords.
middag. Ha! Det er mye bedre mat i Norge. Se på meg. Barnet har tatt gjennom kommod. Kommod? Kromi. Hva sa du til han? Ikke spør. Jeg bare spøk, du sier det samme hele tiden. Litt høflighet i et foran hus, kanskje? Ja. Ok. Ok. Far vil begynne med bordbønn. De siste dagene har familien samlet bønn enda mer enn tidligere. Vi trengte etter en grusom beskjed fra romvesenet. Det er vel greit for alle. Ja, det er ni som bestemmer i eget hus. Men jeg må innrømme, jeg er ingen særlig religiøs person. Jeg er jo glad. Unnskyld, Laban og jeg står nok ute av kirken. Jeg har bedt mye de siste dagene, men for meg selv. Jeg tenker tanker når det tror det var best for dere om de ikke er kristne. Far vil bare si noen ord som til at Gud er den eneste håp vi har den stasjonen vi er i nå. Amen. Takk for pengene dere har sett oss de siste månedene deres. Vi har prøvd å få oss jobber, men det har vært utrolig vanskelige tider. Ja, men pengene blir uttatt på bare et omlegg hele tiden. Etter at romvesenet kom, har butikken blitt tomme for all mat. Det var bra det lykkes med å hjelpe dere. Jeg har det bra i Norge. Har jobbet hardt og spart så mye penger jeg kunne. Det var en engel som var fra skolegangen din da familien var i nød. Det var ikke en annen utvei så lenge bror og søster får skaffe unge til å reise utenlands. Spritsen virker litt urolig. Den er alltid litt urolig rett før den skal legge egg. Skal den legge egg nå, altså? Ja, sikkert ikke så mange dagene. Hvilket underbart god omelett. Takk! Det er strutsomelett, selvsagt. Og hvor jeg savner å ete strutsomelett. Melis, jeg klarer ikke å ete når stressen driver og ser på meg hele tiden. Ikke bry deg om det. Stakkars tante er alltid litt trist når hun ser vi et egg av henne. Jeg håper ikke hun blir sint. For jeg har sett sinte dyr på TV, og det ser ganske vild ut. Ikke vær redd. Når tante blir litt opphisset, så ser jeg bare strengt på henne, og så sier jeg, «Grip til deg!» Jeg trenger ikke skru seg egentlig. Tante er smart, så hun skjønner når hun må roe seg ned litt. Vi ville jo aldri ha stekt henne på alvor, selvsagt. Men skjønner hun hva vi sier? Ja, ofte virker det sånn. Hei, tante Branka. Alle. Dette er en av ekte tantene våre. Hallo. Hun er ikke en struts, altså. Kom og sett deg til bords, tante. Vil du ha litt omelett? Nei takk. Jeg ser dere er gjester, så skal ikke være så lenge. Jeg vet det er noe å diskutere med dere. Hva er det? Vær så snill ikke bli sinte, men jeg spør fordi han snakket en del om det her hos meg. Sinte? Det høres ikke bra ut. Hva gjelder det? Jo, vi vet jo alle hvordan situasjonen er. Om noen dager så må romvesenet tilbake for å utslette hele jorda. Ja, det er vel det alle tenker på nå. Jo, så derfor tenkte vi at et siste festmåltid kunne være en måte å samle familien på for underkonge. Hva mener du? Kan ikke vi slåtte strutsen og lage en festmiddag av den? Utrolig mye godt kjøtt på den kroppen. Hva? Aldri! Branka, jeg har aldri trodd at dere spør meg sånn. Strutsen er jo som en kjæler for oss, og det betyr ikke at jeg tenker på god i en kjæle. Jeg vet, men dere har jo alltid sagt at dere helst struts delvis for eggets skyld. Når jorda likevel skal gå under, så kunne vi like gjerne... Nei, Branka, du kjenner ikke på tale. Kan det ikke mulig til bare skjære ut? Det er sikkert vanlig chili bare der. Nå tror jeg du bør gå. Først skal fly på deg. Jeg skal ikke mase mer, jeg måtte bare spørre. Tante Struts skal være med oss helt til det siste. Branka, jeg er litt sint for at du spør noe sånn. Men ikke veldig. Vi skal ha et siste festmåltid.
Men da må du tåle at det blir eggbasert retter. Ok. Det blir strutsomelett, gratinerte strutsegg, strutsegg-benedikt, strutsegg-dosis, strutsegg-pannekake og mye annet. Det er greit, vi kommer. Dere trenger ikke tenke på spyposer, vi tar med våre egne. Slutt å tulle, jeg skal spise godt så. Takk for nå, Branka. På hensyn. Jeg tror Kristian la seg opphisset av Branka at det kommer et egg med det samme nå. Det er koselig med dyr. Det er ikke bare en ting, men det er en del av familien. Dere vet hvor hardt det var for meg når jeg mistet alle kattene mine. Tenk på at noen skulle ete dem. Dere kunne gjerne fått være med på festen vår, men jeg vet jo at dere skal reise videre. Og dere skjønner sikkert at jeg ikke blir med på resten av reisa. Ja, det har jeg forstått hele veien, Melis. Så klart du skal være her de siste dagene. Farvel. Jo, det skjønner jeg godt. For vanlige klatrere er det utfordringer og glede over å få til noe vanskelig. Jo, men uansett om man har brukt helikopter eller ikke, så kan man jo si at man har vært på toppen av Mount Everest. Mount Everest. Mount Everest er, som du vet, verdens høyeste fjell. Ligger i landet Tibet, etter nabolandet til Kina. Fjellet er 8848 meter høyt. Det første som besteg Mount Everest var Edmund Hillary og Tenzing Norgay. De gjorde det i 1953, etter det har omtrent 3000 mennesker besteget Mount Everest. Du må ikke klikke på jubel, pappa. Slett ikke. Begynner for sansball, det er nyttige fakta lærer å slå rundt seg. Du overrasker mer og mer i meg. Bra, pappa. Jeg tror at du vet hva Melis hadde sagt om hun hadde vært der. Ja, og hadde vel sagt noe som slikt. Ha, vi har mye høyere fjell i Slovakia. Ja, den Melis. Jeg savner henne. Synd at hun ikke ble med oss opp hit. Ja, men alle skjønner jo at hun heller vil være med familien sin de siste dagene vi har igjen. Det var en koselig familie vi hadde. Jeg tror ikke at Elinor kommer seg til toppen. Det er ikke noe plass for meg. Bare nært gode. Men Elinor var bare 50 meter fra helikopteren, og toppen er jo bare 15 meter oppe.
Det hjelper ikke. Det er for bratt, for kaldt, alt for masse vind. Bare gå dere. Vil du låne jakka mi da, eller noe? Nei, det hjelper. Det går bra. Bare kjapt så du slipper å bli lenger enn nødvendig. Jag blir här med Elinor. Det er viktig det for Berne. Ja, jag låter inte dig sitta här igen, ensam. Vi går. Nå må du ikke prate for mye med svensken, eller noe som blir lei. Vill inte du också se toppen, Hildegard? Vi är ganska nära. Vi kan åtminstone säga att vi har varit bara 50 meter från toppen av världen. Ja, det opplever det òg. Men for meg så større så holder det. Det var min plan. Det er ikke så enkelt å bestige Mount Snøgrønne skoverter. Någon måste vara den första. Elinor, det första människan som besteg Mount Everest i skor med höga hälar. Oj, du fryser. Här, ta min jacka. Nei, det går bra. Nej, jag insisterar. Här. Takk. Det hjelpte. Jeg vet ikke om jeg har fått takket nok for alt gjort for oss denne veka. Uten deg så det stått han på eid og stirret i veggen og tenkte rare tanker om undergang, aliens og romvesen. Tusen takk, Carl Bernhard. Tack, Elinor. Det har också varit en glädje att resa i lag med er. Ni ser, hela livet mitt har gått ut på att tjäna pengar. Pengar, pengar, pengar. Och jag hade enormt mycket pengar. Det är inte många som har sitt eget privatflyg. Men eftersom jag blir äldre så har dina pengar blivit mindre viktiga. Ja, penger er viktig for alle mennesker. Ja, pengar är viktigt förstås. Men det blir ju fel när hela livet bara ska gå ut på att tjäna pengar. Nu är jag gammal och ska snart dö. Och då måste man ju fråga, är romväsen eller inte? Tog jag de riktiga valet i livet? Hva er det kom fram til da? Jag vet inte. Men jag tycker det är bra att sitta här och tala med dig om sådana ting. Ja, det er kjekt å snakke med deg også. Jeg vet at det ofte framstår litt fjollete. Det er vel sånn jeg gammel da blir når for masse tid for seg selv. Jag är ingen fjolla. Jag är ett levande och spännande människa. Takk, Carl Bernhard. Men jeg skulle gjerne ha flere sånne samtaler med deg. Mye høyt oppe på et fjell og en dødsstrøm fra romvesen over oss. Ja, hela grejen tycker jag är helt otrolig. Det er ikke en annen tilbake. Är du nöjd, Uffe? Fantastisk, fantastisk for en gammel skolelærer å endelig være på fjelltoppen var vist fram kart i årevis. Det var utrolig mye fakta du klarte å lire av deg den korte tiden vi var der oppe. Hvis jeg hadde fått sjansen til å undervise flere elever, så skulle ikke jeg bare lese fakta fra boken, men faktisk fortelle om hvordan det var å være på fjelltoppen. Ja, men det ville vært en bølsekiosk der oppe i Svolten. Och Elinor fryser. Ska vi inte åka vidare? Jag har bara en plats igen. Och det är Hildegard. Men hvor er Hildegard? Var ikke hun sammen med dere? Jo, men vi la ikke merke til at hun forsvant. Hildegard! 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 Du måste leta. Jeg ser ikke henne med helikopteret heller. Hildegard! Hildegard, svar da! Nei, det er sant, du snakker ikke lenger. Har hun sett ut for en kamp? Du sitter ikke. Vi må lete. Du sitter ikke. Spre dere. Hildegard! Du sitter ikke. Hildegard! Har du sett Hildegard? Hildegard! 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 Kom frem hvor den du er. Hildegard! Hildegard! Var är du, Hildegard? Oh,
vandre land. I august finner mørket tilbake. Da får stjernene lyse i fred. Da blir stillheten så stille. Og fortell det merkelig mer. Kjenn en vind full av vandrende sol. Hei igjen, slik er det altså like før slutten. Gode gamle ektskaper. Det er helt forferdelig at vi ikke fant Hildegard til Mount Everest. Vi lette jo lenge, men til slutt måtte vi bare fare. Utrolig trist at vi mistet. Lurer på hvordan folk andre plasser i verden har akkurat nå. Der så kan Jesus som oss samle seg for det samme med andre mennesker. Og her på Eid har vi satt opp en talestol så folk kan si unnskyld for det dumme de har gjort i livet sine. Ja, det passer å snakke om slikt. Kanskje noen endelig kan innrømme at de drap kattene mine? Det er bare én ting til jeg har lyst til dette fra samvittighet, og det er at jeg beklager om at jeg var blind. Jeg har jo kunnet se hele tiden, men jeg hadde ikke råd til noe hund. Jeg er glad dere alle sammen. Takk for meg. Jeg har bare noen småting å si. Jeg er veldig glad i Eid. Jeg elsker alle de som bor der. Det har vært fine år. Det jeg vil mest beklage er at jeg ikke har stemt på ny gymsaken før skole. Det er den tingen jeg angrer på for tidlig i politikken. Takk for meg, kjære venner. Hei, jeg er bare 12 år, så jeg har ikke rukket ut så mye gale enda. Hvis jeg hadde hatt sjansen, tror jeg hadde gjort ganske mye tryggsomt. Men sånn er det. Jo, ja, jeg vet en ting. Jeg vil gjerne beklage for at jeg filmet det straffe på hele kampen mot Måløygror. Særlig siden det bare var 5 minutter igjen, og vi lå under 0-5. Men det er bare en positiv ting å si. Ingen flere matteprøver! Egentlig ingenting vi kan gjøre. Burde ikke ha siste forsøk på å gjøre motstand. Når de militære har prøvd hele veka og feilet, så er det ingenting vi normale mennesker kan gjøre. Ja, du har rett i det. Så må vi ikke. Men, pappa, det er kanskje litt dumt å si det, men dette har faktisk vært en av de fineste vekene jeg har hatt i dag. Jeg skjønner hva du mener da. Jeg er helt enig. Det har vært en flott veke. Og jeg skulle bare ønske at flere som prøver seg i lag. Jeg skjønner litt mer om det tidligere. Nei, du tror ikke meg egne øyne. Johanne! Ellinor! Ja, dere. Litt Johanne. Hvor vil du til Hollywood? Tenk at du er her. Jeg fikk meldingen litt for sent. Jeg var allerede på vei hjem til Norge. Fikk ikke svar til heller. Så kjekt at jeg får se det en siste gang. Jeg tenkte mye på dere her på alle år, og jeg tenkte det på tidligere, så jeg forventer alle gamle kjenninger. Og vi bare hatt mer å snakke om, så hadde vi hatt masse å snakke om. Kjære venner, vår reise er slutt. Jeg vil bare takke dere for at dere ville ta den turen tillsammans med meg. Jeg tycker vi fikk mye ut av den siste veckan tillsammans. Så blir det mer mer enn jordklubbene, så tycker jeg klarer å holde meg mer. Takk, gamle gentleman. Inget att tacka för. Det har gett mig så mycket. Så. Jag är beredd på att möta de utomjordiska. Here we go again. Her kommer de. The evil has landed. Hei. Hei. Hyggelig å se deg igjen. Litt uvanlig at moderne sier det til offrene sine, eller? Ja, jeg tror vi har gjort en dårlig jobb tidligere. Hvorfor snakker du til oss i det hele? Dere kjenner meg ikke igjen, da. Men det er sånn jeg ser ut. Kjenner jeg igjen? Hva du mener? Jeg er Hildegard. Jeg var med deg hele tiden. I alle dager. Hva er vitsen? Se på Gud, derfor observerer og eksperimenterer med oss. Vi er mennesker, ikke mus. Drittsekk. Men det tørt meg. Vi er ikke interessert. Men Tiden er over
omme, uken er over. Veka er over. Den skal oppsummere alt sammen. Oppsummere? Det er jo så enkelt å skylde ut. Til mitt ser bare det verste hos mennesker, og så tenker jeg bare myggsprayen og kutta som det plager som insekter. Er det ikke slik? Har du hørt om Lisa? Hæ? William Shakespeare? Er det noen kjente mennesker herfra? Flott! Det her var for lite og egentlig vet om oss. Hva med Mozart og Beethoven? Og Justin Bieber. Ja, nei, du må til Tøvsjala. Og hva med Gandhi, Mandela og Martin Luther King? Fattar ni at vi forstår vakre kunstverk og arvet etter millioner av gode mennesker? Stopp. Vi er helt nysgjerrige til dere. Hør etter. Snakker du til norsk? Skal dere fort imponert, eller? Vi har en god og en dårlig nyhetstråk. Kom igjen. Bare for å ha stått. Den gode nyheten er at jeg bosatte lenge på Vestlandet, og jeg er bokmålet og lærte oss nynorsk staden. Å være vakker dialekt er noe flott. Det er gjort et klokt valg. Det er godt å vite at nynorsk vil leve videre på noen planet i det minste. Ja. Det er jo høyst relevant for oss mennesker nå uansett. Og den dårlige nyheten? Den dårlige nyheten. Unnskyld, jeg sa feil. Vi har 2 gode nyheter. Slik var det, ja. Du må unnskylde partneren min. Han blir så stresset og roter litt når han har mye å tenke på. 2 gode nyheter om dagen alle skal dø. Wow. Hvordan skal vi håndtere alle disse gode nyhetene? Jeg tror dere vil like denne. Vi skal ikke utrydde menneskerasen likevel. Hæ? Jeg vet ikke hva han sa. Kan du gjette? Dere skal ikke dø. Dere skal leve livet deres og etter at vi forlater dere. Hva? Hva er dette? Leker med oss igjen? Taler ni alvor? Hele greia var en test. Samtidig så mye alvorlig og negativt, og observerte i starten. Men vi måtte finne ut mer enn gode sider på råd. Derfor sender vi observatører til å være lag med dere den siste veka. Jeg var med deg, Tomaner. Jeg må si at jeg var rørt og glad over alle de gode følelsene du viste hverandre. Hver natt kontakter moderskipet for å informere om opplevelsene dine. Over hele verden har vi fått liknende småhistorier. Mennesker som bryr seg veldig om hverandre, ikke er så flinke til å vise til vanlig. Så det hjelper oss på en måte, Hilvard? Nei, jeg vil si at det hjelper deg selv. Det vil vise at du fortjener å leve. Jeg er nok til deg, ungdommer. Meg? Ja. Hva er dette? Det er jo kattene mine. Hvorfor er dere der? Vi vet ikke hva folk som har søkt ting. Vi har ikke katt hos oss. Trives etter dyr. Vi må ta med oss noen før vi er ferdig. Ja, dere får ta med noen andre. Disse skal være hos meg. Det var en interessant veke. Vi har mye å tenke over til neste gang vi besøker dere. Men vi besøker mellom oss foregår på en litt annen måte. Men det er så mye vi vet det. Ting vi spør dere om. Ikke mer en dag. Vent da. Vent tilbake. Det er vekke. Kan vi stole på det de sa? Jeg tror det. De verkar uppriktiga. Hva tenker du på selv da? Jeg kjente du husker det som skjedde på brua. Jeg var nødt til å hoppe i havet der, Elinor. Takk og lov for historie. Men tenk om. Det er godt å komme med på at selv om ting ser svart og håpløst ut, så skal man aldri gi opp. Ting kan aldri se fortere enn få supp for seg. Til og med kattene mine fikk jeg tilbake. Du, Elinor. Yes, Hansa. Jag vill gärna komma med en fråga. Spør meg hva du vil. Jag tror vi kanske hörs lite rart ut, men jag tror att jag har begynt att like dig. Hva er det? Jag tror att under ditt falska hår, bakterilag med gammal sminke, äckelflörtare och kändisgalskap, så befinner det sig en intressant kvinna. Seriøst? Det tror ikke jeg på, eller? Jag vill gärna ta chansen. Gillig? Ja. Vill du bli min fru, Elinor? Hva er det? Jeg tror jeg sier ja. Jag är lycklig! Men då kommer jag aldrig bli med resten av våra liv. Ikke sjanser. Da blir det folk som har barna når de lærer selv livene sine. Spennende. Men skal vi starte allsang, sier jeg at det ikke bra til slutt. Er det ikke et passende lovforslag? Ja, kan du det,
Klart. 1, 2, 3, 4.